Da neste taler ut Kari Henriksen fra Arbeiderpartiet, som skal fortelle om Arbeiderpartiets visjon for BPA. Vær så god. Takk for det, og tusen takk for invitasjonen til å være her. Og jeg jo da stand-in for Tore Hagebakken. Og da ser sikkert at vi ligner veldig på hverandre. Men jeg skulle hilse så mye fra han og si at han så gjerne skulle vært her, men det kunne han dessverre ikke. Og så vil jeg starte med å takke dere for deres utrettelige innsats for å peke på at vi alle tilhører Norges befolkning, og vi er likere enn vi liker å tro. Det er mulig jeg må gå litt før, fordi at jeg har ikke det vi kaller på Stortinget for utbytting, sånn at jeg må være tilbake til votering, så jeg følger litt med på klokka. Men jeg skulle veldig gjerne ha vært her til slutt i dag. Et av Arbeiderpartiets formål er å gi alle mennesker innflytelse over egne livsvilkår. Og i den sammenhengen så står universell utforming og retten til et selvstendig liv sterkt. For to perioder siden så satt jeg i samme komité som Tove Linnea Brandvig, sammen med Karin Andersen for øvrig, i arbeids- og sosialkomiteen. Og Tove Linnea var en norsk utgave av Jeanne d'Arc. Hun kjempet utrettelig for at andre i komiteen skulle forstå hva BPA-ordningen faktisk var. Og jeg kan si at hun hevet kunnskapsnivået i komiteen med mange, mange prosentpoeng. Og hva må så til for å gjøre ordningen optimal? Arbeiderpartiet erkjenner at den ikke fungerer sånn som Stortingets intensjoner var. Og årsaken til det er sånn som jeg ser det tredelt. Det ene er forståelse og kunnskap, det andre er kommuneøkonomi, og det tredje er praksis, som henger litt sammen med det første. For når det gjelder forståelse og kunnskap, er brukermedvirkning avgjørende. Å skape forståelse for hva dette gjelder er en forutsetning for at tilbudet skal fungere bra. Så den jobben som dere gjør, blant annet med å ha sånne samlinger som dette, er en klar forutsetning for å forbedre ordningen. Og det betinger reell medvirkning på statlig og kommunalt nivå. Og sånn som jeg leser de rapportene dere har og de tilbakemeldingene vi har fått, også fra Kristiansand kommune, der jeg bor, så mangler det dette med reell brukermedvirkning. Dere får ikke tilstrekkelig tid eller mulighet til å fortelle hvor skoen faktisk trykker. Det er en forutsetning for at den norske modellen skal være levende. Det er at de som har skoen på, får bidra med sine erfaringer på alle nivåer i forvaltningen. Og sånn sett så var det jo litt, hvis jeg kan si positivt, å høre at statsråden sier at hun hadde et møte med brukerorganisasjonene når hun kom til posten. Men samtidig så blir jeg litt bekymret på samme måte som Karin Andersen. For jeg hørte et veldig tydelig kan dere. Og her skal det være skal. Organisasjonene skal selvfølgelig bidra i arbeidet med å utvikle tjenester som skal være til medlemmerne i organisasjonenes beste. Det skulle bare mangle. Den andre utfordringen, sånn som jeg ser det, det er kommuneøkonomien. Og regjeringen skryter stadig at kommunene aldri har hatt så mange penger som de har nå. Og det er helt sant. Det er aldri noen regjering i Norge som har kuttet i kommuneøkonomien. Det går alltid oppover. Men det er ikke nok. Og det er det som er forskjellen mellom høyre- og venstresiden. Det er en del av det kommunale selvstyret å innrette tilbud selv. Men vi er bekymret for den utviklingen vi ser, med stadig større ulikheter og forskjeller mellom folk. Vår økonomiske politikk fordeler de store pengene på en annen måte. Vi ønsker ikke en politikk der de med lavest inntekt får lavere kjøpekraft, mens de med høyest inntekt får millioner av skattekutt hvert år. Arbeiderpartiet vil bruke pengene til å bygge ned forskjeller og ikke øke de. Og derfor har vi i våre alternative budsjetter, i alle alternative budsjetter, så lenge vi har vært i opposisjon, hatt mer penger til kommunene. I 2019 økte vi kommunerammen med 3,5 milliarder kroner. Og ja, jeg vet at det høres litt kjedelig ut med kommuneøkonomi, men det var også et spørsmål fra salen til statsråden
om kommunøkonomi, og det synes jeg viser hvor viktig dette er. Det er ikke akkurat en vinnersag i valgene, men det er avgjørende for at kommunene skal kunne gi innbyggerne gode tjenester der de bor, og det er avgjørende for det som statsråden ønsker, og som jeg er enig i, nemlig at alle skal være sjef i egne liv. God kommuneøkonomi trenger vi til universell utforming av skolene, arbeidsplassene, og ha tilstrekkelig med penger til å lønne fagarbeidere og helsearbeidere, og sørge for at BPA-ordning fungerer etter hensikten. Vi vil også ha en omfattende omfordeling mellom kommunene, fordi vi ser en stor forskjell i kommuneøkonomien, og det er uheldig for å sikre alle mennesker like tilbud uavhengig av hvor de bor. Regjeringen har lovet en evaluering, og det støtter vi. Men vi mener at evalueringen må gi tydelige retningslinjer for praktiseringen av BPA. Vi er enige om å fjerne aldersgrenser på 67 år, men vi er bekymret for at denne evalueringen blir en hvilepute, at det tar tid. Det som jeg håper er en pådriver, det er at det Kristelig Folkeparti, som var med i opposisjonen i forrige periode, med å be regjeringen utarbeide og sikre en mennesker med nedsatt funksjonsevne like rettigheter, at det vedtaget tar Kristelig Folkeparti med seg inn i regjeringen, og at de får fart på arbeidet, og at dette skal være en realitet, og at det skal gå i den utviklingen som organisasjonene selv mener er riktig. Og da er Arbeiderpartiet klare til å endre lover på Stortinget.